Hallo, det her er kapten Snakke. Det flyet her, det styrter nå. Vi går ned. Vær klar på at vi må nødlande. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min første storytime på kanalen. Og for dem av dere som ikke vet hva storytime er... Hva var det lyden her for noe? Men for dere som ikke vet hva Stortam er, så er det best til at jeg forteller en historie som har skjedd, eller det er jo en sann historie da, som har skjedd i livet mitt. Og hvis du liker denne videoen her og Storytimen, så ta gjerne og legge en tommel opp, og gjerne legge en kommentar på hva du synes i kommentarfeltet etter videoen er ferdig, hvis du da orker å se den ferdig. Og det har jeg i alle fall satt et stor pris på, for jeg har kjempelyst til å fortsette med storytime på kanalen. Så min første storytime, den tar da plass for noen uker siden, det blir vel rundt en måned siden, hvor jeg var med enkelte kanaler fra Nordic Screens på en kreativ hyttetur utenfor Oslo i Solhøgda. Så min historien her tar egentlig mest plass på søndagen, da jeg skulle dra hjem. Når vi var på vei hjem fra hytta, så ringte foreldrene mine, eller mamma ringte meg og spurte om jeg hadde litt sånn basic ting som alle foreldrene liksom spør om, så hvordan har du hatt det, hvordan var det, var det spennende, var det morsomt, var det kreativ, og alle dere greiene der. Selvfølgelig, og jeg svarte på det, og jeg spurte hvordan det var med dem, og hva de hadde gjort i helga, og hvordan været var i Trondheim. Selvfølgelig, jeg bruker jo som oftest å si det. Så de sa at det var skikkelig drittvær i Trondheim. Det skulle begynne i kveld, og det skulle være ekstremt dårlig vær fra med neste uke, så startet det her på søndagen. Så jeg sa sånn, ja, det går sikkert fint. Så når jeg alltid er i Oslo, synes jeg det er utrolig godt, og det er veldig behagelig, veldig avslappende, for da kan man sette meg på T-banen, kjører man ned til Jernbanetorget, så går jeg fra Jernbanetorget til flytoget, setter meg på flytoget i 20 minutter, og så går jeg på flyplassen, sjekker inn bagasjen, går hjem til sekundinskontrollen, går hjem litt butikker, spiser litt mat, tar litt chill, hører på musikk, og det liksom, det er avslappende, det liksom er stresssikkerhet veldig masse. Når jeg da tar fly og sånn, jeg synes det er digge å reise og dra plasser i Norge, for sånn, nå har jeg bare vært i Oslo. Jeg elsker å ta fly, og jeg elsker å reise, jeg elsker å se nye ting, jeg elsker å oppleve nye ting, så det er noe jeg har ekstremt lyst til å gjøre når jeg blir eldre. Jeg har ekstremt lyst til å dra til for eksempel Los Angeles på noe sånn spillgreier, og ellers i verden. Det er superspennende, og jeg digger det. Jeg er så glad i å reise, og jeg er så glad i å oppleve og se ting, og det er noe jeg har utrolig lyst til å gjøre. Så alt gikk jo ekstremt bra, vi kom jo også inn på flyet. Jeg bruker som alltid, å sette meg på rad 31 sete F. For det er helt bakerst i flyet, helt bakerst på det sete som er opp med veggen. For det er en liten sånn vegg før ruta kommer, og der bruker jeg alltid å lene hodet for å da få liksom en ganske komfortabel stilling, så jeg kan da søvn. Og det bruker jeg alltid å gjøre, hver gang jeg flyr fra Oslo, eller fra Trondheim, til Oslo eller til Trondheim, så bruker jeg alltid å sette landet mitt der, og så bruker jeg søvn, for det er så behagelig. Åh, det er så dillig, altså. Så, men før flyet tok av, så jeg jo ut vinduet, og jeg så jo at det var at snøen hadde begynt å bryte is. Jeg så at det glinset ekstremt masse av asfalten, så jeg så jo tydelig at det var ganske mye is der, ikke på flystripa, men at på en måte på hele flyplassen da, alt sammen, det var utrolig mye snø som hadde blitt is, og det var egentlig litt sånn sketchy, så jeg var litt sånn, om vi virkelig kom oss opp i dag, selvfølgelig, jeg tror jo vi gjorde det, jeg hadde jo ingen forhåpning på at vi ikke kom til å gjøre det, det var litt sånn tanken, litt sånn sketchy, bare, hva skjer hvis flyet sklir, jeg aner ikke hva som skjer da, om det egentlig går, jeg aner ikke, jeg har liksom null anse, men det er liksom, du skaper litt mer tanker da, når du ser at det er veldig mye is på flyplassen, og du er et stort fly med masse folk, og hvordan det vil da gå, og hvordan er det masse is i Trondheim for eksempel, hvordan blir det med landing og hele pakka der. Så, men å ta av, det var ikke noe problem. De har jo selvfølgelig stor kontroll, og jeg stod jo alltid på pilotene, og flyet tok noe av, og vi dro noe på våre svit til Trondheim da, selvfølgelig, og jeg lente meg godt tilbake, tok ned vinduet, tok ned gardina til 400. Hvis det heter gardina, jeg aner ikke hva det heter, men jeg tok ned sånn at det ble mørkt. Så jeg hadde jo bilsøppene mine i ørene, og da hører jeg jo ingenting, jeg hører ikke jeg får snakke, eller ikke engang flylyden heller. Så jeg bare lærer meg å høre og flytte på, som alltid gjør, og så sovner jeg. Og så etter en stund så våkner jeg, og jeg er en person som våkner når vi nærmer oss ting.
For hver mandag i sånn 5 eller 6 år så dro jeg og morfaren min, vi dro opp til Vassfjellet, som er da alpinanlegget som ligger utenfor Trondheim, oppenfor Klæbu. Blir vel, hvis jeg ikke husker, feil. Så da brukte jeg alltid med en gang satt meg inn i bilen til morfar, så sovnet jeg med en gang, og med en gang vi stoppet opp i Vassfjellet på alpinanlegget, så våknet jeg. Og det var sånn, det er minnet som jeg måtte huske for resten av livet. For det er sånn, jeg har alltid vært en person som våkner, som sovner når jeg satt meg inn i bilen, og våkner når jeg stopper, når bilen stopper. Men på fly så våkner jeg når vi begynner å nærme oss. Så vi nærmer oss egentlig ikke Oslo, nei, men Trondheim. Nærmer jeg oss egentlig ikke Trondheim. Men det var ekstremt turbulens, jeg merket det. Det var skikkelig ubehagelig, for det var ganske turbulens. Jeg gikk litt opp og ned, og jeg våkna jo selvfølgelig av at det var turbulens. Det er liksom, jeg er ikke så vant til turbulens. Jeg har ikke vært i så veldig mange fly som har veldig mye turbulens da, så det var liksom opp og ned og vanske sånn. Så på en måte skute. Altså, andre så jo bare opp med å lese en bok eller hørte på musikk som jeg gjorde. Bare ingen tenkte bekymring liksom, det går fint. Og det skal ganske masse turbulens altså, for et fly til å gå ned. Det skal ekstremt masse turbulens det. Når vi nærmer oss Trondheim så begynte det bare å bli verre og verre. Det begynte å bli sånn seriøst sånn skikkelig lille mye turbulens. Og jeg hater turbulens, seriøst det verste. Jeg orker ikke snakke om det. Jeg hater turbulens. Det er seriøst. Nei. Høyda, i alle fall. Høydeskrekk. Jeg har ekstremt mye høydeskrekk. Det er sykt, altså, hvor mye høydeskrekk jeg har. Så om det begynte å bli ekstremt turbulens, så liksom jeg gikk opp og ned, og herregud, da begynte det å bli skjøs ut, men jeg begynte å bli syk av det. Men altså, det var skikkelig ekkelt. Jeg kjenner liksom at jeg begynte å rive kroppen. De der kabinansatte, de som jobbet i Norwegian på flyet, de hadde suttet seg ned, de så jeg jo bort der, de skravla, og det var sikkert normalt, og hele pakket der, men da kom det. Hvor vi begynte å nærme oss Trondheim. Så jeg åpner jo gardina, eller flyvinduet, hva heter det? Jeg åpner den, og ser ut. Og der ser jeg bare tåke. Det var stappfullt med tåke. Jeg så ikke engang flyvingen. Så mye tåke var det. Jeg så kun lyset fra flyvingen. Og det var seriøst, det var så mye tåke. Jeg hadde aldri skjedd så mye tåke før. At jeg ikke engang så flyvingen, det var jo bare rett foran meg liksom. Det var helt sykt. Og det var mye turbulens også, så var det sånn, åh, herregud! Jesus Christ liksom, hallo! Det var så mye turbulens. Og som sagt, når vi nærmer oss sånn hjem, Så begynte den lyden som indikerer at noen må ta på settebeltet. Den begynte å komme på hele tiden, så satt du der og bare ding, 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 og bare ja, nei, vi skjønner ikke å ta på settebeltet nå, greit, ja. Det var helt crazy. Og man sier jo det, vi var cirka 10 minutter unna, så da sa kapteinen hjelper ham bare hello, this is captain speaking, we're now soon arriving in Trondheim, we are going to... Jeg aner ikke hva han sa, jeg husker ikke det, jeg klarer ikke å huske sånn, jeg husker ikke hva jeg gjorde, liksom. Men de sa at hallo, det er kapteinen her, vi begynner å nærme oss Trondheim, så vi begynner å ta alt den nedover, og må bare forberede dere på ekstremt mye turbulens, for det var ekstremt dårlig vær i Trondheim. Så det gikk jo liksom litt sånn, merket jeg, den gikk ikke sånn, det var helt, det var snart, ass. Og det var så mye turbulens, så... Jeg kunne ikke, men jeg ventet bare på meldingen om at kapteinen skulle si hallo, det her er kapteinen snakket, det flyet her, det styrter nå. Vi går ned, vær klar på at vi må nødlande. Og jeg var seriøst bare helt stuket av hodet. Jeg var bare seriøst klar på å høre det. Jeg bare ventet, jeg hadde mobile hånda til å skrive melding til morsan liksom. At jeg må bare si hallo, jeg elsker deg, flyet går ned og det styrter. Og det, vet du, det var så seriøst, det var så akkurat, det var så mye turbulens. Du kunne se frykten i øynene til dem som satt i flyet, til og med dem som jobbet i Norwegian på flyet. Det var så mye turbulens, og det var helt, helt sinnssykt. Men, som alltid, det er jo en happy ending bak denne historien her, og det begynte jo, som sagt, den gikk jo litt sånn kurva nedover, skulle jeg si, den gikk ikke bare nedover. Så vi fikk komme oss veldig nærme. Når vi kom til Trondheim, så tok han en skikkelig brå nedsving, eller hva det er. Han får skikkelig fort nedover, så bare skjedde bare, åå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  Det skilte skikkelig i magen, nesten som å ta en sånn berg-og-dal-bane. Og det var seriøst helt crazy. Det var helt crazy. Så, jeg har aldri vært borte nå, så jeg har vært mer sykere enn det der. Turbulens, så jeg hater. Men når vi nærmet oss sånn igjen, når vi var i flyplassen, så vi flyplassen, tåka lettet seg, og vi landet trygt. Så, men seriøst, det var seriøst skummelt, ass. Ikke fær med fly.
når det er dritvær. Det er seriøst det jeg ikke gjør igjen. Det var helt crazy. Men uansett, det var det. Så tusen hjertelig takk for at du så på min første stortam. Hvis du fant det interessant og spennende, så gjerne legge en tommel opp, ta ned og kommenter. Ta ned og abonner, så snakkes vi i overmorgen med en ny video. Ok? Ha det bra.